Vi skal nå få presentert et par løsninger på scenen her. Det samme slide, ja. Et fra Kyriba og med DNB Virtual Banking, som presentert av Linn Bakke Agdestein. De for så vidt ute ved standsene, hvis dere ønsker å se dem litt senere. Det også IDMe, som blir presentert av Jannicke Birkevold og Øystein Østby. Så med det så ønsker jeg dere velkommen til scenen. Tusen takk, Rasmus. Jeg lite grann skuffet over at ikke jeg fikk en sånn sang til introduksjonen her, men vi kan snakke om det til neste gang. Skal vi se her, hva kom det ingenting? Der, bra. I dagens marked kreves det mye mer enn før om man som bedrift skal være på topp. Det krever at man tar i bruk riktige midler for å lykkes, og for mange i deres roller så vil det si å ta i bruk moderne teknologi som kan gi større muligheter enn det tidligere har gjort. Vi har, som Marit Nygaard innledningsvis nevnte, gjort et stort stykke arbeid i å avdekke de kundebehovene dere har, og også kartlegge de største utfordringene dere som bedrifter står ovenfor. Det selvsagt viktig input som vi tar med oss i alt det arbeidet vi gjør. Selvbetjening et must i en digital verden, det vet vi. Og vi vet at dere har behov for å automatisere oppgaver for å kunne frigjøre tid til enda mer verdiøkende aktiviteter. Og vi vet alle at data det nye gullet. Og det betyr at vi må kunne sette sammen. Vi må kunne strukturere relevant data, relevant informasjon for dere, for å kunne være med og skape de gode beslutningsgrunnlagene. Og vi jobber hele tiden for at dere skal kunne være i front. Og ved å tilby de beste løsningene, så gir vi også dere de beste forutsetningene for å lykkes. Et eksempel som vi jobber med, og det for å møte behovene til større bedrifter som har ganske kompliserte behov, så har vi da inngått partnerskap, som har blitt nevnt av Anders tidligere i dag, med Kyriba. Og fintech-selskapet Kyriba utvikler jo da digitale løsninger innenfor likviditet og risikostyring. Det vil si at det et treasury management-system, hvor da teknologien muliggjør økt intern kontroll og også en bedre utnyttelse av arbeidskapitalen. Og ved å benytte Kyriba så vil man kunne digitalisere og automatisere prosesser. Man vil kunne redusere manuelt arbeid og også redusere risikoen for feil. Systemet skybasert og består av mange ulike moduler. Og DNB sin rolle her vil jo være å være en rådgiver, være en sparringspartner og være med i å bistå i kartleggingen av de behovene som dere som bedrifter måtte ha. Og på bakgrunn av det så vil vi jo eventuelt se på hvilke moduler relevante å ta i bruk. I samarbeidsmodellen med Kyriba så vil jo dere som kunder ha dialogen med oss og relasjonen med oss, samtidig som dere vil ha tilgang til et best-in-class system, og det en modell og en samarbeidsmodell som vi har veldig stor tro på for fremtiden. Og Anders sa at vi den eneste nordiske banken med den type samarbeid, men jeg tør å påstå at vi kanskje den eneste europeiske banken med den type samarbeid også. Og det synes vi jo ganske spennende. Samtidig ikke Kyriba en løsning for alle bedrifter. Spesielt ikke de som ikke har så kompliserte behov rundt likviditet og risikostyring. En annen løsning vi per i dag jobber med, hopper veldig mye frem og tilbake, veldig følt som den her. Jeg bare lar den være sånn. En løsning som vi kaller virtual banking, og som da bygger på virtuelle kontor. Og ved hjelp av disse virtuelle kontoene
så mener vi at vi fremover vil kunne erstatte de traditionelle cash management produktene som vi I dag tilbyr, som internasjonal cash pool, konsernkonto, systemer, likviditetsmodul I nettbank, for å nevne noe. Og vi ønsker da å erstatte det med en selvbetjent løsning, hvor dere kan åpne kontor, endre kontor, slette kontor, sette opp kontohierarkier som I mye større grad passer deres egen struktur. Og dette mener jo vi at vil bare I seg selv kunne begrense den kompleksiteten som ligger I de store kontomassene, både på deres side og på vår side. Og når det sagt, virtuelle kontor I seg selv jo absolutt ikke noe nytt. Det har vært på markedet I 20 pluss år, men frem til nå så har det dekket veldig spesifikke behov for bedrifter. Og med stadig nye regulatoriske endringer og krav, nye kundebehov og ikke minst krav om operasjonell effektivitet, så ser man jo nå at virtuelle kontor levert av nye aktører og med ny teknologi kan levere på dette. Og jeg nevnte det jo så vidt også, men å skape innsikt jo det essensielle her. Og vi må samle, vi må sette sammen, vi må strukturere informasjon, men ikke bare fra banken. Vi må også ta inn markedsinformasjon og informasjon om for eksempel inn- og utbetalinger som kan ligge I ERP-systemene, for å nevne noe. Og ved å samle denne dataen, så vil jo vi bidra til å skape visibilitet og synlighet inn I deres egne organisasjoner, og også kunne bidra til å hjelpe dere å utøve rollen enda mer effektivt. Og så sitter dere kanskje og tenker, hva du egentlig snakker om? Det jeg snakker om, det at vi skal levere et likviditetsstyringsverktøy, et prognoseverktøy, et rådgivningsverktøy, I et fleksibelt dashboard, og som skal gjøre det enklere for dere å kunne ta de gode finansielle beslutningene. Løsningen under utvikling. Den vil også utvikles I tett samarbeid med kunder, og med tanke på hvor mye vi har snakket om partnerskap I dag, så skal det selvsagt leveres I samarbeid med en tredjepartsaktør. Målet jo da å tilby en første versjon I løpet av 2018. Så avslutningsvis så vil jeg bare ønske dere alle hjertelig velkommen til stand både for Kyriba og for virtual banking. På Kyriba-standen så vil dere kunne få en demonstrasjon av systemet. For virtual banking så har vi for anledningen fått laget en enkel prototype, men allikevel veldig viktig for oss om dere kommer bort og gir oss innspill og tilbakemeldinger på det. Så med det så vil jeg gi ordet videre til Jannike og Øystein, som skal snakke om kjempespennende løsningen ID.me. Hun gikk jo litt sånn. Takk skal dere ha. Jeg heter Jannike og jobber sammen med Rasmus og skal lage ny business for DLB. Og en av de tingene vi har jobbet med da jo ID.me. Og det som, for å gå litt tilbake da, for det som var ønsket vårt og visjonen vår når vi begynte å jobbe med ID.me, var jo å løse den aller siste, finne den aller siste puslespillbiten I det store digitaliseringspuslespillet. Nemlig det å kunne digitalisere, eller kunne identifisere folk digitalt. For det har jo på en måte vært det siste hinderet. Det å hvordan kan vi konvertere en fysisk ID over til en digital ID uten å måtte ha det her stedet så det å kunne møte opp personlig og gjøre den switchen personlig. Så jeg skal vise dere I hvert øyeblikk hvordan vi har løst det. Men si litt om hvorfor det har vært mulig. For det som vi fant ut at alle nye pass, det har jo det lille tegnet her, som betyr at det et biometrisk pass. Det betyr at inni alle nye pass ligger der en chip. Her ligger all informasjon som på passet. Der ligger et høyoppløselig versjon av bildet ditt, og der ligger til og med fingeravtrykket ditt. Det får ikke vi tilgang til, men vi får tilgang til det andre. Og det som så bra med det at når det ligger elektronisk lagret og signert av utstedende myndighet, så kan vi være helt sikre på at vi har en ekte ID på andre siden. Og når det elektronisk lagret, så betyr det at da kan vi lese av den informasjonen med en telefon. Som støtter NFC, og det jo verdt å nevne at forløpig ser det bare Android. Vi venter I spenning på at iPhone også skal åpne opp for det.
Så da skal jeg vise dere løsninger, så skal jeg forklare litt hvordan den fungerer. Så det første jo at du har passet ditt. Oh, ja. Så det første du gjør at du leser den maskinlesbare zonen, altså disse tallene som står nederst på passet. Da får du ut passnummeret ditt, utløpsdatoen og fødselsdatoen. Det nøkken som du trenger for å kunne lese av informasjonen som ligger inne i chipen. Så det vi gjør her at vi laster over informasjon som ligger på chipen, sender dem over på serversiden. Så ser du det tar litt tid, for det, og du laster blant annet opp det høyoppløselige bildet, som dere ser har en helt annen kvalitet enn det som man har med fysisk eller optisk sammenligning. Det neste vi må vite at den personen som gjør dette her, den personen som eier passet. Det betyr at vi må gjøre ansiktsgjenkjenning av den personen opp mot det bildet vi har lastet opp. Samtidig så må vi gjøre oss helt sikre på at det ikke er noen som holder opp et bilde, eller en dukke, eller en video. Og det gjør vi med å flashe alle disse lysene, samtidig som vi filmer det og måler hvordan det lyset reflekteres. For hud reflekterer lys veldig spesielt. Og i gamle dager, for sånn cirka 2 år siden, så ville vi nok lage denne løsningen bare for DNB og bare for DNB sine kunder. Men i ånden i open banking og ny digital hverdag, så har vi valgt å utvikle denne løsningen slik at alle kan bruke den. Men når det sagt, så er jeg veldig glad for at vi ser ut som at DNB blir første kunde og første bruker som vi får i bord. Så da skal Øystein vise hvordan DNB skal ta det i bruk. Ja, takk. Vi jobber i hvert fall veldig intenst da, for å rekke å være først ute. Men som en inngrodd bankmann som innrømmer at det litt uvant. Veldig gøy, men litt uvant å konkurrere med seg selv. Ja. Sånn det. Sånn det blitt. Uansett, da, alle banker heldigvis forpliktet myndighetsbelagt til å gjennomføre en såkalt kjenn din kundeprosess, eller en KYC-prosess. Og dette jo et veldig viktig bidrag i kampen mot terrorfinansiering, korrupsjon og annen alvorlig kriminalitet. Så det veldig viktig å gjøre dette på en skikkelig måte. Mange krav i denne prosessen skal tilfredsstilles. Og vi vet jo at denne prosessen den krevende for dere, men den også krevende for oss. Og kundeopplevelsen jo ikke i nærheten av det vi ønsker at den skal være. Og en viktig del av den KYC-prosessen, eller kjenn din kundeprosessen, jo det som går på legitimering, det å innhente kopi av pass og så videre. Det jo en prosess som vi ikke kommer utenom, og som svært manuell og lite digitalisert i dag. Vi vet at både internasjonalt, men også her i Norge, så det langt mellom bankkontorene. Det begrensede åpningstider. Bankbransjen jo kjent for å ha åpent til i hvert fall til 3 på sommeren. Og omstendelige rutiner da, for legitimering. Jeg skal bare få opp bildet her igjen. Oi. Yes. Vi lager derfor vår egen legitimeringsapp, sånn at vi kan frigjøre oss fra fysisk tilstedeværelse av pass, person og bankkontor. Selvfølgelig, du må gjerne komme på besøk til oss. Vi setter stor pris på det, men i en travel hverdag så tenker vi at denne løsningen nok enklere å bruke. Med denne løsningen så kan vi, når vi på kundebesøk hos dere, legitimere alle de vi trenger å legitimere hos deg. Du kan laste den ned selv og legitimere dine ansatte på vegne av oss. Eller du kan ta den med deg hjemme i sofaen og legitimere deg selv hjemmefra. Så jeg tenker at nå har jeg kjørt en liten sånn spoiler på skjermen her, så kan vi jo se hvordan dette faktisk vil bli senere ut. Så da er det ikke så veldig ulikt det første fase, det som Jannicke nettopp har vist, men her det i hvert fall i DNB-drakt. Så da kan vi begynne med å skanne dette passet. Så gjelder det å prøve å finne sånn omtrent der kom den, ja. Og så legger jeg da telefonen på passet. Og da leser den av den chipen som Jannicke fortalte om, som vi så i videoen.
Da var den ferdig lest. Og så det denne ansiktsgjenkjenningen. Det alltid spennende å se seg selv sånn hvitt-svart. Og så man egentlig ferdig identifisert. Veldig raskt enkelt. Og så har vi da hentet opp litt informasjon. Ser jo ut som en straffange. Denne informasjonen, det som gjør dette så genialt for oss, da, at når jeg da trykker på finish and send information, så blir denne informasjonen sendt til oss i DNB. Dokumentasjonen på denne legitimeringen blir automatisk arkivert i våre systemer. Kundesystemene blir også automatisk oppdatert med de opplysningene som vi har fått fra passet. Det, da begynner vi å snakke litt bra fremdrift her, tenker jeg da. Det ganske smooth. Hvis dere vil se mer, prøve å scanne passet dere selv, eller bare snakke med oss om dette, så det bare å besøke oss i standen. Vi har sånn svær roll-up med IDMI på, så det skal være lett å finne oss. Takk for oss.